kan fortelle meg hva dette skal forestille. Du? Han kan ikke norsk. Du har kanskje familie her? Søskenbarnet mitt. Han bor her. Må han fære oss prate med den der? Folk kan meldes til deg. Lokalt er det flertall mot utbygging, både i kommunestyret i Alta og i Kautokeino. Hvor det går på åte, i derpikene sapen er kjøtt, altså. Det er gul og munge. Altså, man kjenner det på lukta når han kommer ned til bygda. Lukter fjellfinn. Min ærla. Det er et kallet sami, Leo. Si jeg du ikke valde min sportsgjør. Si valde min ærlima. Men jeg føler når det er oftest en ærsens. Vi gjør det her for de generasjoner som kommer efter oss, for at de skal ha rettigheter. Sånn som du oppfører deg. Det er derfor man blir så lei av det samiske. Du er jo født i Norge, du også. Selv om du også vil være same. Jeg vet du, at du er gift med en same. At du har en sønn som er samisk. Det samiske har ingen framtid lenger, Esther. Mot dem er fært vesterlastet. Da la du arbeide der. Hvis den demningen blir bygget, så er det over mitt lik. Man har også på den rettjakt. Sammen har seg riftig, dolt. Vi får et lett oppe. Det er det jeg har. Det er mine ene. Det er mine ene mat.